Halla ditt råskinn! På lørdag så skal vi kjøre turnering i Minecraft Creative Builds, altså det vil si byggekamp. Det skal være 2 timer, knallhard bygging, der vi skal kåre en vinner som kan vinne en dritfeit premie. Alt kommer til å foregå på Twitchen til Fandrops, så det vil si da twitch.tv/fandrops, link der nede. Vær så snill, har du lyst til å være med, så gå og trykk på den linken som også der nede, som det står påmelding på. Meld deg på. Det mellom klokka 2 og klokka 6. Selve turneringen går fra rundt klokka 3. Men vi på klokka 2 for å ta imot de som kanskje ikke har fått til å påmelde seg, eller trenger noe mer informasjon. Men der kommer vi til å gå gjennom alt av informasjon på hvordan vi skal gjøre det. Man får hver sin plot som man skal da bygge på. Veldig enkelt. Det Java Edition. Det en viktig ting å ta med seg. Så vær så snill, er du gira på å spille Minecraft og være med på en turnering og i utgangspunktet kanskje kunne vinne 2000 kroner i verdi i produkter fra Fandrops sin hjemmeside. Vi har også en andre og tredjeplass til hvis vi klarer å få 40 deltakere. Vi på 22 nå, så vi trenger cirka 20 til minimum for å få andre og tredjeplass også. Så vær så snill, meld deg på. Jeg får ikke vært med bygd, ellers hadde jeg gruset dere i legen. Det sånn det der, vet du. Neida, jeg bare kunder. Men vær så snill, join. Det har vært dritfett. Vi klarte 70 deltakere på Fortnite-turneringen aller sist med de, og det var dritgøy. Nå det Minecraft. Jeg er enda mer ekstase. Jeg gleder meg sykt til det. Så vær snill, join in. Linken der nede. Hvis ikke, så send meg en DM på Instagram eller på Snappishati. Jeg adder alle og svarer alle så lenge det et spørsmål som fornuftig å svare på. Ok? Digger dere, ass. Adios, senores. En senoritas.